Hei alle sammen, og velkommen til fjerde episode av Hør på meg, podcasten hvor du kan si det som det er. Hør på meg er HLF sin podcast om en av de for mange kanskje viktigste delene av det å ha et fullt og helt liv. Det å være yrkesaktiv, det å delta og være med. Vi skal gjennom 6 episoder denne vinteren få høre historien til mennesker som har finnet sin vei til tross for hørselutfordringer, fordommer og i noen tilfeller diskriminering. Vi i HLF vet at mennesker med funksjonsutfordringer møter på hindringer og barrierer mange plasser i samfunnet og i yrkeslivet. Det samme gjelder også mennesker med nedsatt hørsel. I en undersøkelse i 2019 så svarte 4 av 10 bedriftseiere at de foretrakk å ikke ansette et menneske med nedsatt hørsel. Mitt navn er Sindre Falk, og jeg både hører og ser dårlig, og jeg har gleden av å være vert for denne podcasten. Tilrettelegging handler om 2 kategorier av tiltak og hjelpemidler. Du har helt sånne praktiske ting som å sitte nær den du snakker med. Og så har du tekniske hjelpemidler, eller duppeditter på godt norsk, sånn som for eksempel høreapparater. De her duppedittene blir det stadig flere av, og de blir mer komplisert. Men hva betyr det for oss som bruker dem, vi som hører dårlig? Tema for dagens episode er teknologi og muligheter, og vi har selvfølgelig invitert en passende gjest. Bak en flott CV, en enda finere stillingstittel og utdannelse som sivilingeniør, så skjuler det seg et menneske som er lidenskapelig interessert i nettopp teknologi. Og siden han tilfeldigvis hører dårlig, så har han jo ekstra interesse av vårt felt. Sven Størmer Taulow, du er teknologidirektør i Schibsted, og om mulig, tror jeg, en enda større nerd enn meg. Hva stemmer? Velkommen til studio i dag. Takk, tusen takk skal du ha. Tusen takk skal du ha. Vi har invitert deg hit for å snakke om teknologi, men aller først vil vi veldig gjerne høre litt mer om din egen hørsel og din egen hørselsbakgrunn. Kan du dele litt med oss? Ja, det kan jeg gjøre. Jeg ble avdekket sånn på barneskolen at jeg hørte dårlig, og var på en rekke undersøkelser på Rikshospitalet, husker jeg, i mange forskjellige varianter, og fikk avdekket at jeg har en bassengformet hørselstap på, ja, sånn ja. På begge ører som er ganske identisk, så er det sannsynligvis en nerveskade fra jeg var liten, og den har jeg beholdt, naturlig nok. Og så har den jo blitt forverret ved skyting, høy spill i band, en sånn type ting, så jeg har jo mistet toppfrekvensene mine til en viss grad også, så da hører jeg konsonantene dårligere. Så det er min historikk, og begynte med høreapparat sånn i midten av 20-årene, etter at jeg sitter på første rad i klasserommet og klart meg uten å lese på munnen og sånne ting, så jeg har liksom klart å kompensere ganske bra, inntil det liksom ble for vanskelig med masse dialekter og ja, mer krevende omgivelser da, egentlig. Og så har jeg hatt høreapparater fra det første, de første digitale kom ut med liksom 4 kanaler, og så videre oppover med sånne som var plugget inn, og så etter hvert mer moderne som er mer åpne da, og høyere grad av funksjonalitet. Jeg husker godt mine første digitale, det var Videx Senso eller noe sånt tilbake den tiden. Det var en overgang fra de gamle analoger som var veldig harde i både lydbild og alt. Ja, de hadde jeg aldri. Nei, du slapp unna den der. Jeg slapp unna den. Ja. Eller holdt meg unna, vil jeg si. Muligens klokt. Ja. Men det er en ganske sen start som høreapparatbruker. Det er ikke unikt, selvfølgelig. Har du noen gang ønsket at du hadde begynt å bruke den tidligere? Jeg tror ikke det, men jeg tror jo at jeg ikke brukte det, og så har påvirket personligheten min. Ikke sant? At du, hvordan er det du opptrer i grupper når du hører dårlig? Da kan du enten være aktiv eller passiv, for eksempel. Jeg var mer aktiv, tok styring. Det kan godt hende at, jeg vet jo ikke, men det kan hende at det har blitt en del av meg. At jeg kontrollerte på en måte mitt handicap ved å være aktiv. Det har jeg spekulert over i eldre alder. Liksom, går det helt tilbake dit, liksom? Eller er det bare sånn jeg er? Det vet jeg ikke. Det er jo et interessant spørsmål. Ja. Vi har jo snakket om det før i denne podcasten, at mange med nedsatt hørsel foretrekker egentlig å snakke selv, fremfor å måtte lytte til hva andre sier. Nettopp. Fordi at da slipper man å misforstå, og så videre, og så videre. Mm. Har du et, skal vi kalle det, beste høreapparatøyeblikk, en opplevelse med høreapparater eller andre hørselstekniske hjelpemidler som liksom, du husker ekstremt godt, det her gjorde virkelig en forskjell, eller ga deg en fin opplevelse? Jeg tror
Det har nok vært flere av dem gjennom årene ettersom de har blitt bedre. Men jeg vil nok si at de siste apparatene jeg fikk, de var en aha-opplevelse i form av integrasjon med mobiltelefon, med internett, mulighet til å kontrollere med gestures på hver side og sånne ting. Det vil jeg si, for meg var det sånn, nå skjer det noe her. Nå har det endelig skjedd noe. Altså, jeg tenker jo at det vi bruker er høyteknologi. Medisinsk teknologi ligger liksom alltid litt etter vanlig forbruker elektronikk og tjenester som vi bruker til vanlige som forbrukere. Men nå følte jeg på en måte at det ble snudd på hodet, at det plutselig var ting som skjedde i høreapparater som ikke andre mennesker har når de går rundt med en AirPod i øret. Og det var jo en sånn, ok, nå snakker vi her, nå begynner det å skje noe. Ventet en stund, og jeg er jo teknologiinteressert, så jeg har ventet på dette i mange år. Du har jo jobbet i mange år i blant annet Telenor, Cisco og Schibsted. Har du opplevd at hørselen har gitt deg problemer på jobb, eller skapt begrensninger for deg? Ja, det har vært hendelser hvor det har vært krevende å forstå. Og da vil jeg si at det er når, så alle vi som hører dårlig har jo en sånn altså at prosessoren oppe i hjernen, den brukes liksom 10-20% går på å fortolke. Ikke sant? Og du blir sliten hvis du hører dårlig, så har du et høreapparat, så blir du mindre sliten. Og hvis omgivelsen er krevende, det kan være støy, men jeg vil heller trekke frem at jeg har jobbet veldig internasjonalt. Så jeg har jobbet for eksempel i mye Asia. Og i visse deler av Asia så snakker man ganske dårlig engelsk, for eksempel i Thailand, jobbet med mye i Thailand. Og thaiene, i motsetning til inderne, er for eksempel mye dårligere engelsk enn det inderne er. Og det å jobbe med thaier, da gjerne et stort rom med mange mennesker, og som da snakker dårlig engelsk, da får jeg et handicap fra hvordan det hadde vært hvis alle hadde pratet bra, liksom. Og det er vel kanskje det mest som treffer meg, egentlig. Om du ser på hva høreapparatet kan gjøre i dag, og så ser på den sannsynlige utviklingen fremover, hva tror du vil bli mulig de neste, ikke 10 årene, men i alle fall de neste årene? Ja, jeg tror, la oss ta det som har med direkte med lyd først, så tror jeg jo at forbedringen på lydopplevelsen kommer til å bli enda bedre, og det handler jo om at du får algoritmer, altså dataprogrammer inne i høreapparatene som forbedrer lydopplevelsen liksom utover det som er normalt. Det vil si at du kan, jeg husker jeg satt med min audiograf en gang og programmerte det jeg kalte for spy mode, og da tok jeg liksom talefrekvens på 2500 hertz og rundt der, og så skrudde vi det over det som var normal hørsel, slik at jeg kunne sette på et program og høre bedre enn det vanlige mennesker gjør. Men det var jo ikke med noen forbedringer av tale, og det var ikke spatial, det vil si at du får rettet det mot et punkt. Men det er jo teknologi som er der i dag, så jeg tror taleopplevelsen kommer til å bli enda mye bedre, og kan sannsynligvis bli bedre enn for vanlige hørende mennesker. Det er det ene. Det andre er, jeg tror jo musikkopplevelsen kommer til å bli enda bedre. Der er det noen av de apparatene som er der nå gir jo en ekstremt god musikkopplevelse faktisk, som ikke er den der typiske diskant skarpe taleforsterkningen som jeg er vant til, men som gir som dybde og bass, men det er fremdeles ikke helt der, men det er ikke langt unna. Så jeg tror, som på lyd tror jeg det kommer til å bli helt kommer til å skje ganske mye på det som er den liksom fundamentale høreapparat opplevelsen. Men så kommer jo det som, der hvor jeg blir mest gira, og det er jo når høreapparatene egentlig blir en wearable, eller en implant i realiteten. Det er altså at internett blir koblet inn i kroppen din. Mange snakker jo om å ha sånne chipper, hvor man kan åpne dører og synes det er utrolig fancy, men de høreapparatene som er der nå, de er jo connected til assistenten på telefonen din, om det er Cortana, eller om det er Siri, eller hva det er, avhengig av hvilken type telefon du har. Og da er jo egentlig porten åpen til internett. Da kan du, så lenge de assistentene blir bedre enn det de er i dag, og at det ikke bare handler om å sette på alarmen, eller gjøre et eller annet enkelt ting med å ringe noen, men at du faktisk kan stille et spørsmål til assistenten, og noe skjer, så er jo dette her det
et nytt interface, altså et grensesnitt mot internett, som helt underbrukt, og som kommer til å bli utrolig viktig. Ikke sant? Og vi sitter nå og snakker på podcast, jo egentlig veldig gammel teknologi egentlig. Podcaster kjempegammelt, men podcaster i en ny form har jo blitt en ekstremt viktig måte å konsumere medier på. Folk hører på podcaster og lyd mye, mye, mye mer. Og vi antar jo at grensesnittet lyd mellom menneske og maskin kommer til å bli mye, mye mer brukt, og bli mye mer interaktivt. Og da kommer høreapparaten inn som i stedet for at du har en Google Home eller en Alexa fra Amazon stående i hyllen din som du snakker til, så snakker du bare rett ut i luften til internett og får et svar på et eller annet. Min drøm jo at for eksempel jeg jo hektisk i hverdager, møter masse mennesker, og veldig ofte så møter jeg mennesker jeg ikke vet hvem er. For eksempel deg i dag. Og så mens jeg gikk borte fra Fagerborg kirke, så kunne jeg egentlig spurt, du, kan ikke du bare gi meg bakgrunnsinformasjon på han jeg skal møte nå? Og så får jeg bare svar, jo, nå skal du høre, han har gjort det og det, han jobber der og der og der, han har gjort, han har bakgrunn sånn og sånn, den og den utdannelsen, bor der og der og der, all den informasjonen finnes jo. Så den tjenesten som handler om å gi meg info om noen, det ikke noe vanskelig å lage. Det bare en tjeneste av vanvittig mange. Så jeg tror, der vi liksom på ganske nær horisont at det faktisk kan skje, men avhengig av at de store teknologigigantene lager sine assistenter bedre, og tilrettelegger tjenester som for lydinterface only. Mm. For hvis du spør Siri om noe nå, så får du se, dette var det jeg fant på internett. Ja. Og så må du åpne opp telefonen og se. Men det vil jo ikke vi. Vi vil bare ha det rett inn i øret, for vi jo allerede connectet til internett gjennom høreapparatene. Og så kommer kanskje liksom det framtidsmessige som det der jobbes på fra noen av leverandørene, dette med altså det Babelfish har kanskje noen hørt om, at du har simultan oversettelse fra et språk til et annet. Og det jo egentlig ikke så veldig langt unna å bli veldig bra. Hvis du går på deepl.com og så sjekker du ut oversettingssoftware som ikke laget av Google, ikke laget av Amazon eller noe av de store, men som laget av et lite startup som heter DeepL, så det altså så bra at lærerne nå i fremmedspråk på videregående skoler i Norge, de går over til å ikke å bare bruke penn og papir igjen, for det faktisk umulig å avdekke. Hvis du har puttet inn en norsk tekst og får oversatt det til tysk, så klarer du ikke å se at det noen som helst feil i den tysken som blir levert. Ikke sant? Og hvis du bare tenker at du gjør det fra tekst til speech, altså fra tekst til tale, så har du egentlig hele koblingen mellom at man klarer å fortolke hva du sier, kjører over i tekst, oversetter et annet språk, kjører det inn i hodet ditt, mens du prater. Det jo spennende. Det her, det er ikke om 30 år. Ja, men altså, jeg skal gi deg en liksom, sånn sideblikk på det her. Jeg har i mange år vært delvis involvert i det her med tale til tekst på norsk. Ja. Ikke sant? I forbindelse med å lage automatisk teksting på TV og sending og sånt. Og det jo mange selskaper som har startet opp ulike prosjekter på det her, og alle sammen har jo mer eller mindre kokt bort i grøten til syvende og sist. Man har jo ikke fått det til, selv om man får det til på andre språk. Mm. Jeg ikke helt sikker på hvor begrensningen ligger, om det de norske dialektene eller andre årsaker. Men det viser jo bare det at noe som burde være mulig, som teknologisk mulig, definitivt, det klarer man likevel ikke å få til av uforutsette årsaker. Jeg vet ikke hva man skal kalle det. Men ting kan ta mye lengre tid enn man tror. Det kan det være. Og så er det sånn, du får sånne knekkpunkter når ting skjer. Så nå vet jeg ikke eksakt om historien til de selskapene du nevner, da, men det finnes for eksempel ikke et norsk språkkorpus, altså et mengden med norsk språk, hvor det laget en norsk språkmodell, som man kan bygge tjenester på toppen av enda, som så stor som den engelske. Men det jobber vi med nå. Så vi jobber med det på NTNU. Jeg styrformann i en forskningssenter der som heter Norway AI. Og det vi gjør at vi samler data fra alle de store mediehusene og fra Nasjonalbiblioteket. Og så skal vi bygge en norsk språkmodell basert på nesten like mye data som man har brukt på de store språkmodellene i England, ikke sant? Og i USA. Så det kommer, men vi må ha den infrastrukturen i bunn for å gjøre det på norsk.
Men dette her, alt tar litt lengre tid enn man tror, men det har liksom vært noen sånne store sprang, opplever jeg nå, innenfor teknologi, som gjør at mange av disse tingene begynner å kunne sette sammen i brikker, som gjør at du får et puslespill hvor du ser bilder og hvor det blir en bra brukeropplevelse. Ja, nei, men det er jo noe av det vi ser veldig mye av i sånn som det meste av teknologi på IT-feltet utvikler seg, det at det blir stadig mer spesialiserte brikker og løsninger som bare løter ting mye kjappere enn du skal kjøre det som vanlig kode gjennom en prosessor, ikke sant? Mm. Og det er jo noe av årsaken til at det er mange ting som fungerer så utrolig bra. Det er derfor du kan spille av video i superbra kvalitet på en ganske enkel mobiltelefon, for at den har en dedikert dekoder ombord. Og det lignende ting vil vi, og det finnes jo allerede til det når det gjelder høreapparater og den måten de integrerer på. Men det er en ting jeg lurer litt på her, du snakker om hva som kan bli mulig, men det er jo fortsatt veldig sånne, apropos knekkpunkter, veldig enkle problemstillinger som fortsatt ikke er løst. For eksempel batteriteknologien har jo ikke hengt med den øvrige teknologiske utviklingen, egentlig. Mm. Det er derfor det har vært så stort fokus på egentlig energieffektivitet i alle mulige slags apparater de siste 10-15 årene. Mm. Fordi at vi bruker i begynnelsen de første med batteriene vi har brukt i 25 år. Mm. Hva tenker du om det? Jeg tror det er så mye penger som går inn i å prøve å løse batteriproblemet, og så er det sikkert det problemet, jeg er ikke spesialist på fagfeltet, bare ta en disclaimer på det med en gang, men altså, på det et problem er for elektriske biler, et annet problem er for høreapparater, det er ikke nødvendigvis de samme problemene du prøver å løse på batterisiden, men det er så mye penger som puttes inn i det, at jeg tror veldig mye kommer til å bli løst, og så finnes det alternative måter å lade opp et høreapparat på. Det er jo viktig å huske på at et høreapparat ligger jo inntil en kropp med rundt 37 grader. Og det er jo en varmekilde og en energikilde i seg selv, så det går jo an å omsette den varmen til strøm. Sånne type ting jobber man også med, ikke sant? At man kan bruke andre former, det kan være bevegelsesenergi, du går rundt hele tiden, ok, greit, og da kan du generere energi, så det kommer. Og så er det jo selvfølgelig hele tiden denne, som du sier selv, at du får utvikling av lavenergi, teknologi, chipsets, som gjør at du bruker mindre strøm. Og jeg synes jo nå at i hvert fall de apparatene som jeg bruker og har brukt gjennom årene, så har det jo stort sett vært slik at de klarer å kjøre et våkent døgn da, ganske bra. Har liksom ikke hatt noen problem med det i seg selv, og de oppladbare gjør jo at ting blir vesentlig enklere og mindre søppel da, som sprer seg rundt i enhver tid, med giftige batterier i realiteten. Ja, jeg er jo en av de som fortsatt er på sink air-batterier, ja. Men jeg har jo også fått ut moderne apparater, og har jo den opplevelsen at de holder i 10 dager, selv med mye strømming og så videre. Ja. Ja. Og det viser jo litt om hvor effektivt ting har blitt. Det er mer enn mine, for eksempel, forrige generasjonsapparater klarte uten noen form for strømming, ikke sant? Mm. Og videre, så det er klart at det har skjedd mye der. Mm. Og samtidig så vet vi jo, som du er inne på, at det kommer jo enda nye standarder når det gjelder for eksempel Bluetooth-tilkobling og det ene og det andre, det var Bluetooth LTE og så videre. Det er jo ting som vil gjøre alt mye mer effektivt. Ja, og så er det jo sånn at du, så ta analogien til disse smartklokkene, så er jo smartklokkene per i dag, de aller fleste av dem, unntak av Apple sine, de er jo avhengig av å være koblet til mobiltelefonen. Det samme er våre høreapparater. Men det er jo ikke noe vanskelig å se på seg når du tenker på teknologien som er jo nå deployet hos mange av disse mobiloperatørene, som er jo da eSIM, det vil si at SIM-kortet er jo ikke en pappbrikke, det er jo en anakronisme at man skal gå og hente en pappbrikke som man må putte inn i en mobiltelefon for å koble den på internett. Det er jo, den standarden er jo etablert, den heter eSIM. Og da kan, det er jo ikke noe vanskelig å se for at du har eSIM i høreapparatet. Hvorfor i all verden skal denne være koblet til mobiltelefonen? Kan den være koblet til internett? Det kommer til å komme. Kanskje med et liten prosessor operert inn i skallen som leverer antenner og cyborg. Ja, nei, det, ja, vi får se. Det er jo lavere frekvenser du har, altså, det vil si som 5G, jo mindre antenner trenger du. Ikke sant? Det er ikke gamle NMT-450-telefoner med sånne svære antenner som man gikk rundt og bar med en sånn murstein. Så det, liksom, det skjer utrolig mye spennende på det området, som jeg tror kan jo avstedkomme at ting blir for komplisert for noen. Men det kan også gi fantastiske muligheter for de som ønsker å bruke det. Titelen for denne episoden, i alle fall arbeidstitelen, er «Teknologi er lik frihet». Og jeg tenker det er et ganske interessant spørsmål å stille deg, selv om du er en åpenbar teknologioptimist. Men tror du det,
at all den her nye teknologien som helt sikkert kommer før eller siden, vil bidra til å viske ut skille mellom de som har nedsatt hørsel og de som ikke har det, vil bidra til å i større grad inkludere oss i samfunnet og på alle mulige arenaer? Ja, det, jeg må jo snakke litt ut fra min kontekst. Jeg hører jo ikke så dårlig som mange andre, men jeg hører dårlig. Så vil jeg jo si at for min del, ja, vi skal ta meg selv som en benchmark, da, så er det visket ut. Jeg opplever ikke at jeg har et handicap etter at jeg har øreapparater som fungerer så bra som de gjør nå. Så hvis du tenker at den utviklingen fortsetter, at de bare blir enda, enda bedre, og kan ta med seg flere og flere som har dårligere hørselstap enn det jeg har, så vil det være definitivt noe som vil kunne viske ut forskjellene mellom de som hører vanlig og de som har nedsatt hørsel, det er jeg sikker på. Og så tror jeg du, siden... Også en effekt at du får utviskningen den forstand at de som ikke har nedsatt hørselstap vil begynne å bruke den teknologien vi som har hørselstap bruker i dag. Nemlig det at du faktisk begynner å gå med AirPods som er usynlige, som du ikke ser hele dagen fordi du hører på musikk, eller du snakker i telefon, eller du har lyst til å snakke med internett og få noe svar på noe mens du er on the run. Slik at hvis du ser en person kanskje om 5-10 år som går rundt med noe som ser ut som, hva er det for noe? Er det noen høreapparater? Så vet du ikke, er det fordi vedkommende har redusert hørsel? Eller er det fordi de rett og slett bruker den type teknologi, selv om de ikke har nedsatt hørsel? Så det er en annen måte å se utvisning på, da det er mer visuelt å bruke. Ja, jeg ser for meg en sånn fremtid med noen blanding av Google Glasses fra for noen år siden, og moderne høreapparatteknologi som vil jo både utligne mine synsmessige utfordringer, for jeg er jo nesten blind, og i tillegg bedre den hørselen jeg har, eller den lille hørselen jeg har. Ja. Vi skal nå avslutte, men før vi sier takk for i dag, så vil jeg veldig gjerne spørre deg om du har et råd til de som er skeptisk, nervøs og redd for å ta i bruk ny teknologi. Finnes det noen måte å komme over den frykten og bare kaste seg ut i det? Hva bør man gjøre, mener du? Da sier jeg som til min mor. Hva kan gå galt? Kanskje det eneste stedet du ikke skal eksperimentere med teknologi er rundt dine informasjon om dine betalingskort. Hvis noen ber deg om å gi deg noen sånn type informasjon, du skal ikke ta mer om det nå, men det virker jo ganske åpenbart. Men hvis du er på en datamaskin, eller du jobber med høreapparatene dine, så hva er det som egentlig kan gå galt? Det er veldig lite som kan gå galt. Det kan bli noen gale innstillinger, og kanskje du må prøve å finne ut av hvordan du gjør noe med det. Men hvis du ikke prøver, så lærer du ingenting. Så du må liksom komme over den barrieren av at jeg tør ikke å gjøre noe, for jeg skjønner ikke. Men du klarer ikke å skjønne noe hvis du ikke prøver. Så det tror jeg er kanskje det viktigste prinsippet. Prøv og feil. Hør på meg er ferdig for denne gang. Tusen takk for at du så eller lyttet på oss. Og en ekstra stor takk til hans vennen som kom hit og delte av seg og si tid med oss. Denne podcasten ville ikke vært mulig uten økonomisk støtte fra Bufdir og et fantastisk team her på Studio Kubrix i Oslo. Vi er tilbake om noen uker. Enn så lenge så anbefaler vi å abonnere på HLF sin YouTube-kanal eller følge HLF på Facebook, eller på podcastplattformen Apple Podcast eller Spotify. Har du en kommentar, en historie eller noe du har lyst til å dele med oss, send oss gjerne en e-post på podcast@hlf.no. Enn så lenge så ønsker jeg dere alle sammen en virkelig flott dag. Men før jeg avslutter så vil jeg si det jeg alltid sier. Husk, vi skal også være med. Ha en god dag.